Hey, Wagwan, gitar komikçinin iyi videom var Rasa. Essay. Riktig, i dag så dere på Benny James Gilly Casey Ibiza featuring BOC. Bro, husker du ikke reacta på til en annen låt av de her? Det var ikke Ibiza, det var en annen. Jeg vet ja, hvilken du mener, der Ja, de var i sånn, da faen, palass eller noe ja, og sånt. så var det som filmet på tak og sånn. Det Ja. var brutal musikkvideo og Ja. brutal låt. Men ja, vi har tidligere reacta på disse låtene. Veldig talentfulle artister der borte i Danmark. Topp artister der borte, hvis jeg ikke tar feil. Og ja, hvorfor ikke react på dem igjen? Skal bare starte, leser vi. Bare starte. Shout out alle våre danske folk der ute. Der. Yes. 3, 2, 1. Go, let's go. Bro, det Location. er gildig, liksom. Den dominikanske republikk. Ok. Sommerlåt, tydeligvis. Veldig stor sommerlåt der borte i Danmark. Oh shit. Oh. Bando, welcome to Bando. Mi amo. Oi, oi, oi. Skjønner du? Jeg Yes, skjønner ikke jeg noe, ass. forstår litt, jeg forstår litt. Jeg skjønner ikke Jeg noe. forstår litt. Dessverre, jeg kan ikke... Jeg kan... Jeg skjønner ikke Jo. dansk, ass. Ibiza er jo navn på et sted. Sånn her luksus, eller sånn feststed. Et land liksom, tror jeg, ser det her. Oi, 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 musikkvideoen, kompis. Bando. Gilly, fy faen, altså. Kall meg for papirkapitano. Fy faen, ass. Denne låta her er ekte sommervibes. Ok. Oh shit! Det var grovt, det var grov effekt. Casey går hard inn, ass. Fy faen. For papi el capitano. POC for båten. Si. Bro, den musikkvideoen her var vibes, ass. Fy faen, effektene, lyd, sånn, effektene, lydeffektene, color gradingen, alt var på plass, og sangen. Musikken var grov, bror. Det var brutal, det var ekte, ekte sommerlåt.
Allah. Jeg likte den veldig mye. Det er litt Sam Reaction. Skal være helt ærlig, jeg vet ikke hva som gjorde den sånn at ikke jeg helt likte den. Men hvordan faen likte du ikke låta? Jeg følte faktisk ikke den her. Seriøst? Ja. Det er digga låter. Det er kanskje en av mine favorittlåter der borte i, når det kom til sommerlåter i Danmark akkurat nå. Hvis det er noen, hvis jeg skal si noen favorittlåtene mine fra Danmark, må det være kanskje noen av Bronco sine gamle sanger akkurat nå. Litt usikker. Jeg må begynne å høre litt mye mer på Casey og Ukjent kunstner og alle de folka. Jeg må høre mer på dem. Men ja, den her, den var drithard. Jeg likte den. Jeg vet da faen som var galt med han som ikke likte den, altså. Alle folk har kommentarfølger, begynner å roaste han. Bro, bant til han. Jeg gir blank til faen. Alle kommentarer skal være, skal ikke skjøtte noen. Hør, det er ting. Du setter ikke kommentarer da, hva sier du? Bro, jeg hadde ikke sommermentalitet. Nei, bare å roaste han, kompis. Men ja, om det vil jeg distrakte noe mer av Billy. Benny Jams, Benny Jams, Gilly, beklager, Casey, kommenterer nede over faen av på musikkvideoene. Det tror jeg er samme folka som forrige gang. Det la meg se. Director, fotograf, Rumechier, exclusive producer. Ja, clip, visuals, color grading, graphics. Rumechier, de folka der er grove. Men ja, ta av varer, gutta. And peace.